Ja, dere, det jeg skal si nå er kanskje litt pinlig. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si det, men i det originale utskriftet til Det gamle testamentet som ble funnet utenfor Jerusalem for en liten stund tilbake, så kan man faktisk, hvis man flipper sidene over slik, så kan man se Jesus danse med et esel.